Denne kniven, den bruker vi. Ja. Som alle, men det var ikke bare til mat. Nei. Den ble anvendt. Nei. På frukt. Den gikk da på, med på dere hele tiden. Det blir bra, ja. Det skal vi alt med. Skal. Til og med folk. Folk også. Folk også? Ja. Det hengte det. Kjenner vi som har hånden kunne... nå. Sega kjæringer. Å ja, fikk litt av og til den også, det hengte. Ja, men hva kunne årsaken vært til sånn? Hæ? Det er jo alvorlig det, akutt. Ja, men vi måtte ha litt i gang. Litt grann sukkertøy, som vi kalte det. Litt sånn dessert, som vi kaller det i dag. Er det dessert i dag? Men i dag er det helt slutt på den tiden. Men når folk satt sammen, så kunne det jo også hende at kniven kom opp. Ja, spesielt når de satt, hvis de hadde fulle kalaser. Ja. Så kunne de sitte ned i en sånn båtrom, og så lette seg falle ut og samstede seg, vet du. Sånne kukkene, men de var de gamle, vet du. Ja, men de gikk da ikke liv tatt. Nei, de passer alltid på det at det ikke ble noen rett, vet du. Det var sånn rett før, vet du. Men kniven er jo lang. Ja. Plutselig så kan jeg si det helt inn i. Ja, men de brukte hogg aldri mer. Nei. Hvordan var det de gjorde det da? Potete. Nei, du la de sovne på en sånn. Jaha. Og så skar de gjerne en sånn. Sånn at han ikke skulle gå lenger. Nei. Jaha. Da brukte de hele det bladet skjer med. De, og hvis de hogg, så hadde de en viss avstand her. De hogg aldri med tolkning rett. Hva kunne årsaken være til at folk begynte med kniven? Det var en skikk av brus, tror jeg, de hadde før det der. Hvis ikke en reisende mann hadde kutt på kroppen og i ansiktet eller i trynet seg opp, så var han ikke noe til kar heller. Vi må være dagligdags. Men var det et eller annet oppkjør som det drev? Ja, de kunne falle om noen gammel hevn eller... Mm. Kanskje det var noe, kanskje en handel eller noe sånt de kunne falle ut om. Ja. Men faren der som var kristen, var han også med på høn? Ja, du vet, han var ikke kristen, han var ikke kristen som en kristen, jeg var gutt, vet du. Nei, det ble senere det. Ja.